Ja, skal vi da starte? Det nærmer seg klokka 7 her. La oss ta en liten sånn koronakontroll først. Vi må ha en oversikt over hvem som er. De som har bestilt billett, de har ordnet seg på forhånd. Er det da noen som ikke har det, så må de registrere seg hos Monica etterpå. Bare sånn at vi får oversikt. Så en liten praktisk orientering. Vi streamer dette her på Facebook, i tillegg til å presentere det for dere som er her. Og det betyr at av praktiske grunner så må vi gjøre det sånn at vi går gjennom presentasjonen først, og så må dere komme frem hit og stille spørsmål, slik at disse som følger oss utenfor dette rommet klarer å henge på. Er det greit? Ja. For dere som ikke ser meg og ikke kjenner meg, så er jeg kommunedirektør Erna Larsen, og nå skal jeg dra dere gjennom litt av presentasjonen på økonomiplan, og så skal Steinar Numedal, økonomileieren vår, gå litt mer inn i detaljene. Vil det bli gjort sånn at denne presentasjonen her, den er tilgjengelig på Facebook, og denne presentasjonen her og alt av økonomiplanmateriale, det blir lagt på kommunens hjemmeside under den fanen som heter økonomiplan. Og det som er kommunedirektøren sitt utkast til økonomiplan og alle papirer, de blir lagt ut i morgen samtidig som de blir sendt ut til politiske utvalg. Så der finner dere oss, og da skal vi gå igjen. Et lite glimt av forsidebildet. Og så vil jo en del av dere da si det at når en da kommer til slutten, at ja, det var det eneste han hadde av flagg og faner i dag. Og det kan være dere har rett i. Men bildet er tatt med av ulike grunner. Som dere vil se, så kommer vi til å trekke opp et ganske utfordrende fremtidsbilde gjennom denne her prosessen. Men det bildet som er her fra Ulsteinhallen, og for så vidt vi kunne valgt en god del andre illustrasjoner fra prosjekt som vi har gjennomført, så tenker jeg det at litt av den entusiasmen og litt av den kreativiteten og litt av den ståpåviljen som har vært vist for å realisere en del av disse prosjektene, den trenger vi å ha med oss inn i disse utfordringene som ligger foran oss. Så skal jeg bare ta med et bilde. Vi hadde et møte med fylkesmannen på sist fredag. Fylkesmannen har en rundtur på alle kommunene i fylket. En digital rundtur, selvfølgelig, må vite. Og her er et av bildene fra presentasjonen. Og dere kjenner igjen den her, og jeg skal bare ta den som en liten sånn realitetsorientering. Nå var det litt vanskelig å ha snu seg mot presentasjonen, men dere får si fra hvis dere ikke hører. Dette her er trappa på økonomi, og Ulstein kommune har tradisjonelt sett lagt oppi her. Vi har ikke vært helt på de nivåer som vi skal med hensyn til 1,75% av driftsresultatet. Vi har lagt litt med nesa i vannskorpa, men fløte, og sånn sakte og forsiktig bygd opp fond. Det som er i økonomiplanen nå, det er jo det at vi går ned på dette trinnet her, i hvert fall for 2021. Og realiteten er det at med det driftsresultatet som vi ser på for 2020, hvis det ikke hadde vært for at vi har et såpass stort disposisjonsfond som vi har, så kunne vi fort vært ned på det trinnet der. Men la oss se litt på bildet. Fordi at slik som bildet ser ut for øyeblikket, og vi har prøvd i økonomiplanen nå å være veldig nøktern i forhold til fremtidsutsikter, så er det slik at Ulstein kommune de siste årene ikke har hatt vekst i befolkningen.
Vi har faktisk hatt en liten nedgang i befolkningen, og er nå på vei opp igjen, slik at vi sånn på det jevne har en relativt stabil befolkning. Men en del av investeringene som Ulstein kommune har gjennomført er jo basert på en folkevekst, og det betyr at der er den forutsetningen ikke helt har slått til. Så har vi økt kostnad, eventuelt manglende finansiering innenfor helse og omsorg. Jeg skal komme litt mer inn på det. Det er vedtatt at vi skal bygge på Ulsteinvik barneskole, og det er vedtatt at vi skal bygge brannstasjon. Dette er renter og avdrag som kommer inn i økonomiplanperioden. Og Ulstein kommune opplever at det er en utfordring på inntektssiden. Vi har dottet fra 116% av gjennomsnittlig skatteinntekt til ned rundt 100%. Og vi er i et press, en skvis, mellom økt rente og avdrag og reduserte inntekter. Og det betyr at rente- og avdragsbiten i kommunen, som del av totalbildet vårt, den øker. Så skal vi se litt på helse og omsorg, fordi at vi konstaterer i økonomiplanen, eller i tertialrapporten, at det ser ut som om vi kan gå mot et driftsunderskudd i området 15-20 millioner kroner i 2020. En betydelig del av dette er knyttet til omsorg. Cirka rundt 15, det er et anslag. Det som er viktig å si, det er jo det at det merforbruket ikke skyldes dårlig drift. KS har vist en figur, som dere ser her, som viser hvordan helse- og sosialkostnadene, helse- og pleie- og omsorgskostnadene, i norske kommuner har økt. Den røde søyla er kostnadene målt i regnskapstall. Den blå søyla er de beløper som kommunene får kompensert for endringen som skyldes demografi, altså en økt aldrende befolkning. Og som dere ser der, så har en i 2016 en differanse på bortimot 2 milliarder. 2017 var det ikke så stor differanse, men i 2018 så ser dere at det er en differanse på over 3,5 milliarder. Og i 2019 er det også en betydelig differanse. Og så er det slik at Ulstein kommune har ganske stor kompensasjon gjennom en ordning for særlig ressurskrevende omsorgstilbud. Og effekten i 2020 er at staten gjennom den ordningen trekker inn nesten 800 000 fra kommunen ved å øke innslagspunktet og gi lavere kompensasjon. Og det er en økning utover prisstigningen. Som sagt, den utgjør 800 000 isolert sett. Hvis det hadde vært sånn at dette merforbruket på omsorg skyldes dårlig drift, så hadde jo det vært en mulighet å gå inn og justere på det. Vi har gått inn og sett og fått analysert det som er bildet. Vi har brukt Agenda Kaupang, som har utviklet en modell som de har brukt overfor mange kommuner for å se på hvordan bildet ser ut innenfor ulike grupper og hvordan kommunene bruker ressurser innenfor helse og omsorg. Og konklusjonene deres er at Ulstein kommune bruker lite ressurser på sine helse- og omsorgstjenester. Denne rapporten her, der har vi fått en foreløpig eksemplar nå. Vi kommer til å få en endelig rapport i slutten av uka, og den blir jo selvfølgelig gjort tilgjengelig på hjemmesiden. Så det betyr at det drives effektiv drift, og det betyr at Ulstein kommune har en effektiv tjenesteproduksjon innenfor helse og omsorg. Og dermed er det ikke noe quick fix
på et avvik i den størrelsesorden som vi snakker om. Når vi griper tak i økonomiplanen, så har vi lagt til grunn at rente og avdrag sin innvirkning på ramma, den må ned. Det betyr at inntektene må opp, og det betyr at eiendomsskatten må opp, slik som vi har lagt økonomiplan. Og det er et forslag på 1 promilles økning i 2021 og 1 promille opp i 2022. Og vi vil da i 2022 ligge på et nivå på 3,75 promille, og makstaket er 4. Så det betyr helt enkelt at Ulstein kommune da vil bruke opp den reserven som en har på det området. Så legger vi opp til reduserte investeringer så langt som det er mulig. Og så legger vi inn i ramma midler til omsorg, slik at en finansierer opp det budsjettavviket som er på omsorg. Men det er ikke midler til å tilføre mer penger enn det vi bruker i 2020. Så legger vi opp til innsparing og kutt. Og da ser dere at vi har en litt spesiell modell, fordi vi legger opp til et kutt på 3 millioner kroner i 2021. Vi øker den med 6,5 millioner til 9,5 millioner i 2022, og vi øker den ytterligere til 15 millioner i 2023 og 2024, altså 2023 og 2024 er lik. Bakgrunnen for at vi begynner såpass lavt som 3 millioner, og så gir oss selv et år, det er jo det at vi kan dokumentere at tjenesteproduksjonen på veldig mange nivåer i Ulstein kommune er svært effektiv i forhold til snittkostnader i Norge og i forhold til kostnad per innbygger. Og det betyr at hvis vi skal inn og se på dette, så må det gjøres grep på struktur, og det er ting som tar tid. Og det viktige her, det er å få gode prosesser og få det godt forankret. Så kommer det noe med litt liten skrift, fordi at når vi gjør dette, så vil vi i 2021 bruke fra fondet vårt med ca. 6,4 millioner. Og vi kommer til å bruke en plass anslagsvis mellom 15 og 20 millioner på 2020-resultatet. Og det betyr at driftsfondet til Ulstein kommune er redusert med nesten 2/3, eller rundt 2/3. Men så har vi da plusstall for perioden videre, altså 2,6, 5,3 og 4,3. Nå er 2024 langt frem i tid, men som dere ser, der er et greit grunnlag. Og da er egentlig konklusjonen, kommunen må skaffe seg et driftsgrunnlag som er mer i tråd med inntektene. Og da må vi jobbe systematisk på alle områder. Og det betyr at en må gjennom struktur, kvalitet og tjenestenivå. Vi må redusere investeringene. Vi må etablere effektive enheter. Og så må vi utnytte teknologi og ressurser på en best mulig måte. Og så kommer vi ikke unna de vanskelige spørsmålene om skolestruktur, om organisasjonsstruktur, altså hvordan skal kommunen være organisert, om det å ta ned tjenestenivået eller ta vekk tilbud, og det å tilpasse og redusere bemanninger. Det er jo en ting som hadde lettet situasjonen, og det var jo nedbetaling av gjeld. Men det er klart, skal du ha nedbetaling av gjeld, så må du ha ledige midler. Men det vil jo også være sånn at nedbetaling av gjeld vil lette situasjonen. Ja, 25 millioner ned i gjeld vil gi 1 million på driften. Men det også er utfordrende grep å få til. Da skal han Steinar ta dere inn i litt mer detaljer, og gi oss dere litt grunnlaget for de konklusjonene som vi har kommet frem til. Takk, kommunedirektør. Da skal jeg bare gå raskt gjennom hvilke
forutsetninger som ligger til grunn i budsjettet. Vi budsjetterer da i faste priser, men vi kompenserer for lønnsvekst, men ikke for prisstigning. Og så er det hva disse forskjellige fortegnene betyr. Det der ikke alltid like enkelt, selv ikke for en økonom. Nye satsninger, økte kostnader eller kompensasjon for overskridelser, det fremkom med pluss. Redusert inntekt kommer også fram med pluss, kanskje ikke helt logisk. Og ikke minst økt inntekt fremkommer med minus. Og innsparingstiltak eller kostnadsreduksjon kommer fram med minus. Og jeg skjønner at dette her ikke er spesielt logisk kanskje for alle, men det i hvert fall sånn fortegnene å forstå i den sammenhengen her. Se litt på inntektssiden først. Vi har da en økt skatteinntekt og rammetilskudd til sammen på drøye 7,7 millioner i forhold til fjoråret. Den årlige økningen på her oppe så var det, se at det her, så går skatteinntekten opp fra 10,5 til 11,5. Og det var fordi at det politisk la det inn i fjor, og den ikke fjernet, så den ligger der. Og det var mer et å signalisere et fremtidstro som var tankegangen bak det. Men så det relativt begrenset økt inntekt i forhold til 2020, som ligger til grunn på skatt og rammetilskudd. Og så har jeg lagt til grunn nullvekst i forhold til innbyggertallet, og brutto skatteinngang lik landsnittet. Vi er 5 flere innbyggere i dag enn det vi var ved nyttår, så det har vært tilnærmet lik gjennom hele året. Her har dere en figur over brutto skatteinngang per innbygger. Da ser dere her, som jeg har sett, denne figuren har jeg vist flere ganger. Dette her er sånn som det var i 2014-2015. Da lå vi oppe på 117-118% i brutto skatteinngang per innbygger. Så var det da i 2016, da startet oljenedturen, og da var det en betydelig nedgang, som dere ser her. Og siden har vi ligget veldig stabilt egentlig. Den røde her er det sånn som det er nå i 2020, og det ser at det følger et veldig likt forløp med de 2 siste årene. Og sånn, for en kommunestørrelse på Ulsteins størrelse, så vil en reduksjon med 1 prosentpoeng i beskatningen, det betyr ca. 1,1 million i redusert inntekt. Så at her er det et gap, kaller det, på ca. 20 millioner kroner, i forhold til sånn som det ville ha vært om vi hadde ligget der vi tidligere lå. Så det merkes jo selvfølgelig. Men har da lagt til grunn at vi ligger på akkurat lik landsgjennomsnittet også til neste år. I forhold til oppgaveendringer så har akkurat nå skatteetaten tatt over skatteinnkrevingen og arbeidsgiverkontrollen. Det helårseffekten av det staten har trekt oss for det er 1,8 millioner kroner. Når vi gjorde det selv, så brukte vi ca. 0,7 årsverk, og vi kjøpte tjenester fra Ålesund kommune for gjennomføring av arbeidsgiverkontrollen for ca. 400 000, så røffelig brukte vi 1 million, men vi ble trekt 1,8. Og sånn er det å drive effektivt. Vi ble trekt 800 000 mer enn det vi faktisk brukte. Og statstilskuddet til frivillige sentraler, det ble nå igjen øremerket. Det har vært nå lagt inn i ramme over noen år, men nå blir det øremerket igjen. Og så tar også staten over utbetaling og tilskudd til andre tros- og livssynssamfunn fra 2021. Det skal ikke vi gjøre lenger. Så er det et moderat lønnsoppgjør. Dette her var helt andre summer i fjor. Dette her står det her at det er en estimert effekt av kapittel 4, det er der de aller, aller fleste arbeidstakerne ligger. Og det er fordi at Utdanningsforbundet og Sykepleierforbundet har jo ikke godtatt lønnsoppgjøret foreløpig. Så det vil jo bare være et estimat på hvor mye dette her betyr for neste år. Men så relativt moderate summer er 1,1 million i helårsvirkning, for årets lønnsoppgjør er det vi har regnet ut sånn, cirka da. Så er det ganske så mange korreksjoner og justeringer. De vesentligste punktene her, det er vel at vi har justert budsjettet på barnehageområdet utifra det forventet tilskuddet til private barnehager og det antallet barn som vi tror kommer til å være de private barnehagene i neste år. Og så er det også en justert budsjett på flyktning her som fremkommer med en positiv sum her, og det er fordi at budsjettet til flyktning, det er basert på 10 bosettinger i 2021,
og 2022. Dette her var før siste nyheten kom nå, bare for noen dager siden, om at IMDi har bedt om at vi skal bosette 21 i 2021. Så at der ligger en mulig oppside på det. De vurderingene her er mer konservative. Men grunnen til at det kom fram med pluss her jo rett og slett at vi får mindre inntekt. Altså allerede inntekten på statisk skudd går ned når det blir færre bosatte i forhold til det det var tidligere. Ellers så det ganske mye, masse små korreksjoner her. Altså, det var en feil i årets budsjett på 570 000 blant annet på at asylsøkerbarn i førskole, det har ligget i budsjettet i år, da må vi fjerne det, fordi vi har ikke asylsøkerbarn lenger. Innsparinger som kommunedirektøren var inne på. Det som viktig å være klar over her, at det her lå det inne uspesifiserte innsparingskrav på drøye 7,5 millioner og 6,8 millioner i nåværende økonomiplan. Det da reversert her, og så det da lagt inn nye innsparingskrav for til sammen 42,5 millioner kroner over hele økonomiplanperioden, og da med 15 millioner kroner i hvert av de to siste årene her. Så det ganske store summer som forutsatt at vi skal klare å ta ned. Det lite rom for nye tiltak. Dette her årlig kostnad for legevaktbil. Det følger egentlig av et politisk vedtak tidligere år. Og så det egentlig at det noe tilskudd til en utredning om regional reiselivssatsning for Omados og et bittelite tøkk på PPT, men veldig beskjedne summer på nye tiltak. Det som også et viktig element i det her at husleie og forvaltning, drift og vedlikeholdskostnader til nye bygg, de øker jo når vi på en måte både bygger ny brandstasjon og vi bygger ny eller utvidelse av barneskolen. Ganske betydelig beløp her som det øker med. Og utfordringen med det jo at det her følger ikke med en eneste krone i økt inntekt. Vi får ikke noe større inntekter i utgangspunktet i hvert fall. Det måtte være av at vi var en veldig attraktiv skole, at noen ville bosette seg her og kunne få økte innbyggertilskudd på den måten. Men det betydelige summer som vi må betale ut i økte husleie og driftskostnader til UKF. Finansposter. Her det en betydelig reduksjon av rentekostnaden i forhold til det som lå i fjorårets økonomiplan. Men til det så motvirkes det da at dette her det som vi må ta ned inntekten fra selvkostområdet, for det sånn at når rentekostnaden går ned, så kan vi heller ikke belaste selvkostområdet med så stor renteinntekt lenger. Det og den rentegevinsten der, det skal jo tilfalle da huseierne. Selvfølgelig også redusert renteinntekt på vanlig bankinnskudd. Men det nå i hvert fall et pluss der da. Og så det også en liten økning i inntekten fra havbruksfondet i 2021. 1 milliard mener jeg det står ute på nettet at det skal tilfalle kommunen til neste år, så det jeg ganske sikker på at det kommer til å manifestere seg. Og så utbytte fra Tussa tatt ned fra 1,5 million til 500 000 i 2021 og 1 million utover. Dere ser jo ikke her hva det ligger inne med fra før, men dette her endringen. Så var det som Werner var inne på, overføring av økte rammer til helse og omsorg. Dette her den grafen under her viser det du kaller for et utgiftsbehov. I forbindelse med statsbudsjettet så regner staten ut et utgiftsbehov i henhold til inntektssystemet. Og nå har de begynt å publisere delkostnadsnøkler, så nå er man i stand også til å regne på hvor mye dette utgiftsbehovet utgjør per sektor. Og det i hvert fall en ting som ganske slående når en analyserer dette her over den siste femårsperiode. Pleie og omsorg, de har økt, og det i løpende priser, de har økt utgiftsbehovet sitt, sånn som staten regner på det, fra 118,8 millioner til over 165 millioner. Samme utviklingen ser det på kommunehelse fra 17 millioner til 26 millioner. Grunnskole har faktisk gått litt ned. Og dette her har sammenheng med demografiendringene. Altså, vi var en veldig ung befolkning for 5 år siden, og så var vi blitt 172 i siste 5 år, fra 1. juli 2016 til 1. juli 2020, så har vi gått opp med 172 innbyggere, men all vekst
kommet til 67 pluss. Og en markant nedgang i 6-15 år. Det er derfor dette her ser sånn ut. Hadde vi hatt likt befolkningssammensetning, så hadde det bildet her sett annerledes ut. Men det er i hvert fall en klar dreining, sånn som staten sier at det å finansiere, at i retning av omsorgssektoren. Og det her er her, vi har ikke dreid budsjettrammene i samme grad når vi har fordelt budsjettet tidligere. Så det har vi, derfor vi har gjort det grepet. Så måtte vi da dessverre se oss nødt til å øke eiendomsskatten både i 2021 og 2022 for å sikre en bærekraftig økonomi. Vi budsjetterer da med en avsetning totalt for hele perioden med, til fond med 6 millioner, men da å redusere fondet med 6,4 millioner i 2021. Hvorfor må vi så gjøre det? Hvorfor må vi gå til det relativt drastiske grepet? Hovedutfordringen det er først og fremst gjelden vår sett opp mot inntekten vår. Dette her er en graf som jeg har laget utifra KS sin regnskapsanalyse. Langs den aksen her så er det hvor mye har per innbygger kommunene i det de kaller for frie disponible inntekter. Jo lenger bort det er her, Aukra, har da veldig høye frie disponible inntekter. De har 72 000 mer over det inntekter per innbygger enn snittet. Og motsatt her, de som ligger på den siden her, så har du mindre inntekter enn snittet. Langs den vertikale aksen her, så er det netto rente- og avdragskostnader. Så her ligger du langt nede her, så har du lave finansomkostninger. Ligger du høyt oppe, så har du høye rente- og avdragsomkostninger. Da er det sånn at det er andre kommuner som har høyere rente- og avdragsbelastning per innbygger enn oss, men Sirdal her ligger omtrent likt med oss. De har da 55 000 kroner mer per innbygger enn snittet. Vi har 2 200 kroner mindre. Så det gjør jo ikke noe å ha høye rente- og avdragskostnader hvis du sånn som her borte har en tilsvarende høy inntekt. Men det er problematisk når du har mindre inntekt enn snittet, og du har langt høyere rente- og avdragskostnader. Så regner om dette her er per innbygger, så regner om det med å gange opp med antall innbyggere i Ulstein, så vil det si at vi har bruker vel 44 millioner kroner mer til netto finans og avdrag enn snittet, men vi har 20 millioner kroner mindre i inntekter. Det er klart det er problematisk. Vi går jo i forhold til betjeningsevnen til å ta finansomkostningene. Kan du flere måter du kan se dette, det kan du snu og vende på sånn som du nær sagt ønsker. Netto renter og avdragsbelastning i millioner kroner i over snart siste 10 år, fra i underkant av 30 millioner i 2011 til 65 millioner i 2019. Du kan se det i prosent av brutto driftsinntekt konsern. Vi er nesten oppe i 10% av brutto driftsinntekt, går med til å dekke renter og avdrag. Du kan se det i forhold til andre målene mot resten av landet. Dette er netto lånegjeld, prosent av brutto driftsinntekter. Så dette her er vi, troende vi, øverst med drøye 180%. Så det er selvfølgelig utfordrende. Vi har da prøvd da å si at lånegjelden den må ned. Vi foreslår da å skyve på en del av investeringen. Kanskje den største enkeltinvesteringen, det er en ny barnehage. Den lå opprinnelig inne tidligere, den er da skjøvet ut i 2024. Dessverre så er disse her forskriftsrapportene her fra statens side som vi sier at vi skal sette opp på, de er egentlig ikke spesielt pedagogiske, synes jeg. Noen vises inklusive moms, sånn som her. Så det beløpet her, det er inklusive moms, fordi at man har det man kaller momskompensasjon, mens selvkostområdet, de ligger netto, altså uten moms, fordi at der fradragsfører vi et ordinære avgiftsregler. Det er dessverre litt forvirrende. Og så er det kanskje noen andre ting som dere ser som vi har liggende inne her også. Utbygging Ulsteinvik barneskole er 8 millioner her. Det er rett og slett fordi at vi har sagt at vi skal finansiere 20% med egenkapital. Overføringen som vi da gjør mot UKF. Egenkapitalen der, 8 millioner her. Samme med ny brandstasjon, 6,3 millioner her. Det er ikke noe budsjett, det er overføring av egenkapital. De
Det ligger også inne, ser her, forskottering av tippemidler til ny turnhall. Det da kun det som på en måte vi har lagt inn, at det det eneste kommunen skal bidra med, det at de skal låne ut penger til ny turnhall, men ikke noe utover det, 5,7 millioner. Og så kanskje kommentere her også rådhusfunksjon, det vel egentlig ikke noe som man egentlig noe som mer på en skissestadie egentlig, at man prøver å kartlegge hvilke behov og mulige løsninger man har for eventuelt også omorganisere dagens ja, lokaliteter og sånn, men det ikke, og det lagt inn med en tilhørende inntekt på finansieringssiden, sånn at nettoeffekten er null. Men det kan være litt, kanskje litt misvisende her da. Men ellers så er alle de investeringstiltak som inne her er egentlig en dyd av nødvendigheter. Oppgradering av kirka, den trenger sårt vedlikehold. Urnefelt er også lagt inn, og det er også noe som er plassbesparende på sikt i forhold til det tiltak som ligger her med gravplass og grunnerverv og så videre. Og ellers så er det da selvkostområdet som er lagt inn her, men det er også tatt ned i forhold til det det var i gjeldende økonomiplan, så er spesielt innenfor avløp, så er investeringsnivået tatt ned. Dette her er da en prognose for utviklingen i brutto lånegjeld, og for å være klar over formatering eller på en måte skaleringen på siden her, det ser noe ganske hyggelig ut når du ser det sånn. Men se at vi får ikke noe nedgang i lånegjelden, sånn at den ligger nå før tidligst i 2021. Og så er det vel egentlig ganske optimistiske forutsetninger som ligger til grunn for den prognosen her, fordi at det forutsetter at vi skal betale ned ekstraordinære avdrag på 32 millioner kroner som følge av forventet tippemiddelutbetaling fra fylket for Ulstein Arena. Og 82,7 millioner kroner fra tomtesalgsinntekter på Skeide. Og det er vel også kanskje tvilsomt om man får det til. Men det er for premissene for den grafen her da. I forhold til gjelda vår da, så er det viktig at man er klar over at vi har rentesikret en veldig stor del av gjelda vår. Dette her er grafer som viser det vi kaller for netto renteeksponert gjeld, fordi at fra gjelda så kan du egentlig trekke det som er altså formidlingslån, det vi som vi låner ut videre til innbyggerne for at de skal kunne finansiere bolig. Det er klart det har ikke noe renterisiko på. Restiger renta så går den regningen videre til låntaker. Unytta lånemidler, det er det på en måte som vi har lånt, men som vi enda ikke har bygd. Typ, sånn som for eksempel ut på Skeiden så har vi lånt opp et ganske stort beløp, men vi har enda ikke utført det. Så det er unytta lånemidler. Så har du selvkostanleggene, rentekompensasjon, det er noe du kan få fra husbanken, at det er enkelte skolebygg og omsorgsbygg som du kan få en rentekompensasjon på. Stiger renta, så får du en rentekompensasjon for renteøkningen. Og rentebærende likviditet er rett og slett da innskuddene du måtte ha i banken. Da kommer du frem til netto renteeksponert gjeld. Så du kan se at dette her er situasjonen med nyttår. Du kan trekke fra i hvert fall en drøye 400 millioner fra lånegjelda. Så at det stiger renta med 1%, så vil en netto eller renteøkning kunne utgjøre 2,5 til 3 millioner kroner. Motstykket til det da, det er jo at når du får en plutselig rentenedgang, sånn som vi gjorde når pandemien inntraff, så nyter vi jo ikke godt av den rentenedgangen. Her ser dere styringsrenten til Norges Bank som plutselig bare sank som en stein, veldig raskt. Dette her er den flytende renta til kommunalbanken, og så har dere her snittrenta for kommunekassa her, for UKF her oppe, og for konsernet her da. Og klart da ser du jo det at den snittrenta den går ikke på langt nær så mye ned som det øvrige rentebildet har endret seg da. Det har da jo den forsiktige rentestrategien, det har jo da sin pris, men det er jo da valgt fordi for å unngå store kutt i tjenestetilbudet ved brå renteoppgang. Igjen at det er da hele resten av landet og vi ligger igjen på topp. Med 144,1% i netto renteeksponert gjeld i prosent av bruttodriftsinntekt. Så det er rett og slett en forsikringspremie vi egentlig betaler. Men det er ikke gjort fordi at vi tror at vi skulle tjene penger på det.
Hva så med å redusere kostnader? Ikke det på en måte en mulighet for å unngå eiendomsskatten? Det som å si om det, at litt som Verne var inne på, at vi har lave produksjonskostnader med god kvalitet på tjenestene. Vi kommer jo på en 8. Plass i kommunebarometret, som jo også da måler tjenestkvaliteten. Og dette her da i henhold til den mest omfattende regnskapsanalysen som jeg kjenner jeg får til, som kan liste opp alt som den tar hensyn til. Man tar hensyn til et mye bredere spekter av korreksjoner enn det en standard kommunebarometeranalyse gjør. Og det som å si om det her, hvis du samler det jeg ringer rundt her, det sier noe om hvor mye netto bruker vi på å fremskaffe tjenestene. Det her sier jo egentlig ingenting om tjenestekvalitet. Du kan være kjempebillig her og ha en elendig tjenestekvalitet, og så vil du komme gunstig ut. Men det sier noe om netto driftsutgiftene dine. Og dette her da tallene for 2019, og dette her nå har jeg sortert i et svært regneark, og da kommer Ulstein i 2019 på en 15. Plass. Vi driver da 6.384 kroner billigere enn snittet, henter den analysen her, per innbygger. Og skal du da drive, si 20 millioner kroner billigere da, ja vel, da må du ca. 2.300 kroner opp, så da har du passert Stjørdal her på 2. Plass. Det sier kanskje noe om hvorfor det ikke er så lett å ta ned kostnadsnivået ytterligere. Skal du ta det ned, så tror jeg i hvert fall ikke du kan tro at vi skal få det med å løpe så veldig mye fortere. Det tror jeg vanskelig. Da må du gå på struktur, på tjenestekvalitet, kanskje det man kan omtale som et bærekraftig tjenestenivå. Det mer kanskje det en struktur enn det debatten må ta. Andre forklaringsfaktorer på hvorfor på en måte vi har sett den ute der. Det en klar nedgang i skatteinntektene målt mot resten av landet som jeg viste fra 2015. Det som litt uklart nå, for nå på en måte både i år så kom det som et ekstraordinært tiltak i forbindelse med pandemien, at det vi kaller for verdsettelsesrabatten for arbeidende kapital skulle øke fra 25-35% i 2020. Og så det lagt inn at den skal øke fra 35-45% i 2021 igjen. Da formuesskatten betydning for Ulstein historisk her. Jeg ser at det opp mot en nesten 2-3 millioner i 2016 som har gått noe ned, som var 25 millioner for inntektsåret 2018. Dette her skatteåret da. Og det har vært oppe helt oppe i 14% av totale skatteinntekter. Det som kanskje kan være grunn til å frykte er at når den verdsettelsesrabatten øker, så kommer den til å gjøre at formuesskatten øker mer enn reduseres mer enn snittet. Men det vil ikke vite før skatteoppgjøret kommer senere i år. Der generelt så det stramt kommuneopplegg. Det har vært en svak folkevekst de siste 3 årene, tilnærmet stått stille, men vi har jo lagt opp i en vekststrategi med å være en attraktiv kommune. Det har vært et av premissene, og når den uteblir så blir det problematisk. Vi også trekker fram kommunereformen. Vi blir faktisk trekt 7,6 millioner kroner i basistillegg for å være det vi omtaler som frivillig liten. Og fordi da vi har relativt korte reiseavstander i kommunen vår, så til forskjell for eksempel for Vanylven, de trekkes ikke for det, fordi at de har store reiseavstander i kommunen. Men vi blir trekt ca. 7,6 millioner for å være frivillig liten. En utgiftsvekt innenfor pleie og omsorg, jamfør innleggene til kommunedirektøren. Det har vært en stadig innstramming i refusjonsordningen for særlig ressurskrevende helse- og omsorgstjenester. Det nå 6. Året på rad at de foreslår en økning i innslagspunktet utover ordinær lønns- og prisvekst. En ting i år. 846 000 det vi regner med effekten i år med 23 tjenestemottakere som vi regner med faller inn i ordningen. Ser du nå over hele perioden og regner på hva det sannsynligvis ville vært hvis det ikke hadde vært en økning utover den lønns- og prisvekst, så utgjør det ca. 11,3 millioner. Forholdet mellom primær- og spesialisthelsetjeneste også oppleves som problematisk. Det stadig mindre døgnbehandling og kortere liggetid på sykehusene. Og så har vi også reduserte inntekter på grunn av færre bosatte flyktninger og nedlegging av asylmottaket, men da var det i hvert fall positive signaler fra IMDi nå da, i forhold til at de ønsket at vi skulle bosette 21 de kommende år. Det var det jeg hadde. Ja.
Takk skal du ha, Steinar. Da åpner vi for spørsmål, og så er det også slik at det går an å skrive inn spørsmål på Facebook, og så vil vi fange de opp i underveis. Når dere kommer frem her, så presenterer dere sånn at folk som hører på vet hvem dere er. Noen som ønsker ordet til det som vi har presentert, eller har spørsmål til oss, så er jo det åpent på det. Du har et spørsmål når du sitter der. Da er ikke det så lett for folk å høre det. Ja, det som blir spurt om her, det er det som Steinar Numedal var litt inne på. Det står i investeringsbudsjettet, dette som kalles rådhusfunksjoner. Og den står med en kostnad på 12 millioner kroner i oversikten. Det som er med det prosjektet, det er det at vi ønsker å se på hvordan Ulstein kommune skal yte tjenester overfor sine innbyggere, både fra administrativt og politisk side, så vi må begynne å se litt på om det rådhuset som vi har er funksjonelt. Og derfor så ønsker vi å jobbe med det, men vi har lagt inn en inntekt på 12 millioner, så hvis den gjør noen ting med det, så forutsetter den et salg av nåværende rådhus, slik at kostnaden blir null. Det er i hvert fall det som er forutsetningen fra politisk side for å jobbe med dette, at det ikke skal ha noen nettokostnader. Og det er det prosjektet som står inne. Ja. Var det avklarende? Ja. Andre? Ja, helt. Du kommer frem hit, flott. Takk, ordstyrer. Kjell Barstad, god dag. God kveld, er det vel hette. Jeg kom til en alder der at jeg har foreldre som er over 90 år, og jeg er litt opptatt av situasjonen der, og jeg bor i kommunale bygg i kommunen. Og jeg merker meg, jeg har ikke tid å lese det enda. Det er stort oppslag i hva fra kamera du bruker dette. Stort oppslag i Vikenblad i dag. Her står det at det blir lagt opp, men det blir lagt opp til å bruke mer penger på halve like de kommunale byggene. Det er veldig fint. Andre avsnitt så skriver han Kristensen at det er et stort etterslep på vedlikehold av de kommunale byggene. Og vi har i samme avsnitt så foreslår han å sette av en halv million ekstra til vedlikehold neste år, 2021. De neste tre årene vil han ha 1,5 millioner kroner ekstra i vedlikehold for hvert år. Det som ikke står her, det er at vil disse avsetningene bøte på det store underskuddet vi har når det gjelder vedlikehold. Jeg kunne ha nevnt et døm, men jeg skal frafalle det. Poenget mitt, vil dette her ta igjen det store vedlikeholdet, og hvor stort er det vedlikeholdet som ikke så står på vent? Takk. Ja, nå var du i Ulstein Eiendomsselskap sitt budsjett, og det er en annen avdeling. Det kommer til kommunestyret det også, men ikke før i desembermøtet. Det er vel slik at det å øke vedlikeholdet i eiendomsselskapet med en halv million vil ikke bøte på, det vil hjelpe på etterslepet, men det er ikke nok til å ta igjen etterslepet. Nå er det også slik at som en del av tiltaksmidlene knyttet til covid, og så har kommunen fått tilført over 4 millioner kroner til prosjekt i 2020 som ikke var innarbeidet i budsjettet for å øke aktiviteten. Og der har eiendomsselskapet fått tilført
halvparten av den potten, altså over 2 millioner kroner, slik at den har fått gjort noen grep på dette her i 2020. I hva grad det kommer lignende midler i 2021, det vet vi ikke. Men det er en opptrapping på, i foretaket når det gjelder vedlikeholdsmidler. Er det noen på utsida som har spørsmål? Da må vi egentlig nesten konkludere med at vi har gjort dette glassklart. Det var vel kanskje. Neida, det viktige med dette møtet her er jo å åpne for den debatten som må gå nå i løpet av den perioden som kommer. Og det er slik med økonomiplanen nå at papirer til de første politiske utvalget blir sendt ut i morgen. Og så skal formannskapet ha tre møter på økonomiplan gjennom november. Og politiske utvalg kommer til å gi innspill til formannskapet til møtene, til det andre møtet. Og så vil formannskapet lage den endelige økonomiplanen i møtet den 2. desember. Og så er det en ting til som er viktig i denne økonomiplanprosessen, og det er at fra den 2. desember fram til kommunestyrebehandlingen så ligger disse dokumenter ute til offentlig ettersyn, og da er det også fullt mulig å komme med innspill til våre politikere. Men denne her samlingen her markerer egentlig at kommunedirektøren slipper i budsjettforslaget, og at det nå da ligger på politikerne sitt bord. Ja, og da er det vel opp til oss å ta over stafettpinnen. Jeg skal ikke akkurat si det at det var noe sånn veldig gledelig budskap dere kom med, men det var for så vidt ikke forventet heller. Vi har jo visst over tid at det vi har fått strammere og strammere ramme å jobbe utifra, og sett i lys av at det vi er fortsatt i en vanskelig situasjon for næringslivet vårt, så var ikke dette så veldig uventet. Så kan man godt si det da, at det fort kunne vært verre. Hadde ikke vært for at det en de senere årene har vært veldig restriktiv fra politisk side med å så bruke penger, for det har vi prøvd å gjort minst mulig av, så kunne bildet ha vært mye, mye verre. Så det som vi har fått sett her i dag, det er at Ulstein kommune driver veldig effektivt. Der er på en måte ikke veldig mye slark i systemet vårt, og at vi er avhengige av at det inntekten vår etter hvert gjenger opp hvis det vi skal komme på en positiv og god trend. Og så er vi så heldige at det vi har, i tillegg til å ikke ha ville ha brukt pengene i budsjettet, så er vi heller ikke vært ivrige til å bruke pengene de årene vi har hatt overskudd, slik at vi kunne ha lagt oss av penger til fondene våre. Og det har gjort at vi har denne her, sikkerhetsventilen, som gjør at vi ikke detter helt ned i neste trinn av trappa som jeg viste her. Så selv om situasjonen er alvorlig, så er han fortsatt hanterlig, vil jeg si. Men det krever at det vi fra politisk side også er veldig nøkterne i dette budsjettet. Og så kan vi alltid håpe på litt bedre tider, og at det er noen positive tegn også som begynner å vise seg etter hvert. Så jeg ser frem til en spennende budsjetthøst, men jeg tror nok det at vi skal komme i mål på et eller annet vis også i år. Men tøft blir det, og nå er på en måte tiden for å ta det litt mer upopulære og store grepper. Takk for meg. Ja, skal vi da sette sluttstrek for denne orienteringen, og så bare minner vi om at alt
av dokumentasjon kommer på kommunens hjemmeside under budsjettfana. Så hold dere oppdaterte der på hvordan ting utvikler seg gjennom prosessen. Takk for frabøtet, og takk til dere som vi ikke ser, men som har følt oss på Facebook.